snart er det første livesending. Få panikk. Jeg hørte faktisk på radioen, var det i går? Ja, samme det, kanskje det var en uke siden, spiller ingen rolle. Men jeg hørte at DNT hadde oppdaget enda mer søppel ute i naturen nå enn det de gjorde tidligere. Kanskje er man rett og slett bare mer bevisst, og er du bevisst så ser du det mye bedre. Men det er jo klart at etter en sommer der veldig mange nordmenn har feriert i Norge, så har dessverre alt for mange brukt naturen som sin søppelbøtte. Det er helt krise. Jeg synes det er utrolig trist å tenke på at det er så mange som ikke har respekt for norsk natur, for natur generelt. Sånn som det her for eksempel. Hvorfor? Altså hvorfor? Så sitter det noen her, spiser Big Mac eller whatever, drikker milkshake, og så bare går de. Og så lar de denne dritten her stå igjen. Se på dette. Hæ? Altså... null respekt. Og som dere vet, så jobber jeg veldig tett med Love Beauty & Planet, og jeg er så stolt over denne samarbeidspartneren, fordi at de tar virkelig sin del av ansvaret da, ved å da produsere flasker av resirkulert plast, blant annet, og de gjør virkelig sitt ytterste for å komme med forslag og tiltak for hvordan vi kan gjøre verden til et litt bedre sted, og hvordan vi alle sammen kan redusere vårt klimafotavtrykk. En ting som jeg synes at vi alle sammen bør gjøre, det er å alltid ha en pose tilgjengelig når vi er ute og går en tur. For det er så mye søppel ute i naturen, så vet du hva? Da kan vi rett og slett bare hjelpe den naturen vår og plukke opp den dritten vi finner underveis. Det synes jeg er en sånn enkel måte å i hvert fall gjøre en liten forskjell. Jeg spurte dere også på Instastory hva dere gjør, eller deres aller beste tips, forslag til hva vi kan gjøre for å gjøre liksom, en liten sånn innsats for miljøet. Alle de fine svarene jeg har fått av dere, de ønsker jeg å dele med dere her i denne vloggen, så kanskje noen av dere kan bli litt inspirert av hva dere ser at andre gjør. Dennis er ivrig, han skal vise meg hva han har gjort. Jeg vil bare vise hva jeg har ordnet i hagen. Ja, få se da. Vis meg. Han er jo skjønn. Jeg kan si at han er skjønn. For i tillegg til liksom, arbeidsoppgaver, så har han fått sin ny hobby, og det er jo hage. Og nå har jeg kommet hjem fra dansetrening, og nå har Dennis gjort noe i hagen som han vil vise meg. Den er lille trapp. Hvis vi kan kalle det det. Steinhellene kom på plass, så jeg måtte grave noe sånn at jeg må ha noe midlertidig, ok? Men han har altså gravd ut trinn, så vi kan gå i her. Det synes jeg er imponerende, Dennis. Så har vi jo her. Sånn, så har jeg fått... Nå har jeg faktisk rammet inn hele den ene siden av huset vårt rundt hele her med tuehekk. Det har faktisk jeg gjort. Det har du faktisk gjort. Og så har jeg det her. Her var det bare grus. Jeg har fått inn noen steiner. Jeg har fått inn to planter som blir ganske store og fine. Ja, de blir faktisk en gang i to meter, så det er derfor det bare er to. Det ser litt stusselig ut nå, men det blir jo veldig bra. Jeg har fylt på med bark, sant? Jeg har gravd ned. Jeg tappet inn, og mangler jo noen stein heller, så jeg kan sette det inn så det blir fint. Jeg har, som sagt... Og så ser du hva jeg har gjort her. Her var det bare en stor masse med grus som jeg hadde gjort, som jeg har gravd med. Jeg tok ut gresset av disse tujene her, som jeg gravde inn tujene, og så la jeg de her, så nå vokser gress her også til deg. Jeg tror det kan fortsette å vokse da. Jeg lover deg det vokser. Gjør du det? Ja. Så her har du satt opp en ny rekke med tujer. Det er litt vanskelig å se. Jeg skal prøve å stille meg her, men her kan jo dere se at det... Her vet du. Der har du en, to...
Wow! Poppen fikser, og her ser dere faktisk utsikten vår i vinduet. How amazing! Se! Se den fine utsikten da! Ja, den var fin. Wow! Hva er det du lurer på, liksom? Ja, jeg trenger jo å få slag mot kroppen. Ok. Ja, ikke gå vekk da, jeg skal jo slå deg. Det er ikke sånn at du skal bare stå og slå meg. Jeg skal prøve å dukke her for å beskytte deg mot det. Ja, men du skal slå meg over alt, Kristin! Jeg trøter nå! Frysninger! Fantastisk! Se, her sitter folket. Vi har liksom prøvevisninger for hverandre, og det er så gøy! Da har vi faktisk fremført dansen vår for flere. For å få en liten sånn her tilbakemelding. Og jeg kjeller på hånden. Det er derfor det dirrer litt i kamera. Det er skummelt. Men selvfølgelig mye bedre å bare liksom øve eller vise dansen din foran disse fine folka som er helt i samme situasjon som deg selv. Det skal bli bare lørdag, oh my god! Hvordan det går med livet? Ja, hvordan går det? Altså, hvordan... Det går veldig bra. Ja. Bortsett fra det der, eller du kommer til å prøve nå. Ja. For nå har jeg vært til fysioterapeut. Oi. Ellers går det kjempebra. Driver å prøve å jobbe litt sånn innimellom. Ja. Ellers så håper jeg bare at jeg klarer å stå med de høye hendene. Altså det gjør du, jeg har sett den dansen deres, og fy søren, jeg håper dere skal åpne hele shebangen. Det håper vi! Da var vi her igjen. Dansesenteret. I dag har jeg så vondt i beina at det blir sneakers! Sånn går noen dager. Tenk det. I morgen. I morgen gjelder det. I over i morgen. Nei, hvilken dag? Det går i sur. Men altså, snart skjer det. Snart er det første livesending.